Hjertelig velkommen til All Norsk Fotball. Det er full runde i Eliteserien denne helgen, og vi skal som vanlig følge den. Vi har med oss Markus Ringberg. Hjertelig velkommen, Markus. Tusen hjertelig for deg. Bare hyggelig. Ja, nei, vet du hva, vi tar den opp i takk. Jeg kan ikke sitte her og være helt pusekatt. Altså, full runde i helgen. Vi går inn på lørdag, og der er det sånn at Sandefjord skal møte Viking på sin egen hjemmebane. Ja. Borteseier, eller? Nei, jeg tenker at jeg liker Veton Brisse, den punchen han har, det Viking har fått med Trippic og litt sånn, så jeg går for en steinklar B. Ja, så i utgangspunktet så kunne du egentlig bare svart ja. Ja, jeg kunne. Men jeg måtte dra ut litt. Altså, Sandefjord har spilt 5 kamper nå. De har 1 seier og 4 tap. 6-0, 0-6 i målforskjell. Det, altså, er Sandefjord en av dem som går ned, eller? Ja, jeg tror at de er dessverre det. Det er bare virkeligheten. Sånn er det. Ja, Brann har jo fått karret seg opp fra sisteplassen og opp til 15. Kåre har jo nå sterke 1 seier og 1 uavgjort på rad. Så det, jeg vet ikke om Brann har noe på gang etter å ha tapt de første 6, så har de nå tatt hele 4 poeng. Det får vel tiden bevise, men jeg er absolutt ikke overbevist om at de er friskmeldt enda. Såpass ærlig skal jeg være. Jeg synes de... Det er som jeg har sagt før i den sendingen her, at jeg tror ikke du har lag nok til å være god nok, men at den kan klare seg tippeligaen, det kanskje de har spillet til, men ellers er de veldig mediokre. Ja, det skal bli spennende å se om de kommer til å klare seg i tippeligaen under Kåre, eller om de kommer til å klare seg i tippeligaen under noen annen. For, men jeg vet ikke, altså, jeg føler alltid det at ledelsen i Bergen, de krever helst at du skal ta seriegull. Publikummet krever at du skal ta seriegull, men hverken klubben eller publikum virker å forstå det at Kåre har ikke all verdens å jobbe med, og han har ikke, heller ikke fått all verdens å jobbe med utifra ønsker og sånne ting, så det er ikke bare det er ikke bare Kåre sin skyld alt det her. Nei, altså, det er derfor jeg sier at jeg tror ikke du har spillere som er gode nok, er på grunn av at det enkleste i fotball er at fotballspillene går litt lei, ikke presterer godt nok, og så er det enkleste å gjøre det å kicke treneren, og det irriterer meg, for at fotballspillere er egoister, fotballspillere tenker mest på seg selv. Og hvis ikke treneren får et team til å fungere godt nok, så er det han som ryker, dessverre. Derfor jeg sier, jeg tror ikke Kåre har gode nok spillere heller da, for jeg vil ta en liten forsvar. For at det er så jævla lett at gi treneren fiken. Og så kommer det en ny trener, og så plutselig så begynner spillerne å eksplodere da, og blir på et helt annet nivå, bla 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 bla, sånn gidder jeg ikke. Så jeg håper Kåre blir, og så håper jeg at Brann klarer seg eller ryker rett ut med det materialet de har. For det har de bygd opp selv.
Og det var jo på en måte Kåre som starta liksom karusellen litt i Bodø-Glimt. Jepp, det var det. Det var det. Det er helt riktig. Så, Så han er jo ikke en dårlig trener, altså. Nei, det ser man jo bare på Rosenborg. Altså, se hva han fikk til med Rosenborg. Og så ble han sparka ut av døra sammen med Hoftun, og så henta de inn en som ikke var klar for sanne oppgaver i Horneland. Nei, og så har du fått Åge Hareide nå, og liksom, altså, hva har de prestert? Altså, det er tynn suppe, i min mening. Hvert fall et lag i Rosenborg, da. Ja, altså Rosenborg virker som det er bare en klubb uten mål og mening om dagen. Det virker ikke som de planlegger så veldig mye. Ikke for framtida, det var det de alltid gjorde før. Altså, det var derfor de var best hvert år, for de lå alltid noen skritt foran alle de andre. Mens nå så virker det som de bare går fra dag til dag. Jeg kan bare ta Rosenborg på den tida jeg holdt på. Så var det jo sånn når du gikk ut, altså når kampen var ferdig på gamle stadion i Fredrikstad, så fikk du alltid en melding om at scoring i Eliteserien, Rosenborg skåra 3-2. Altså de skåret alltid, altså de avgjorde alltid på overtid før. Nå i dag så er det jo ikke i nærheten av det, og de har jo ikke materiale til det heller. Så altså, det betyr noen forskjell. Altså hadde Rosenborg alltid, de hadde alltid en spiss som putta, eller som var toppskårer da, hvert år i serien. Om det var Frode Johnsen, så var det var Brattbakk, Karev, de har hatt mange. Og altså, de henta jo alltid den beste. De henta jo han fra Tromsø, Sigurd Rusfeldt. Rusfeldt, ja. Så poenget er at de har liksom alltid hatt den beste norske spissen som var å finne i Norge. Ja, det. Og mens nå så driver de og henter alt mulig rart, og de har jo fått mye pepper og sånn i media og sånn. Men uansett, vi går videre. Det er lokaloppgjør. Mjøndalen mot Strømsgodset, altså Nedre og Øvre Eiker, skal møtes tyst. Hva tror du? Jeg må jo si at jeg er jo en litt avhenger av Mjøndalen. Jeg synes det de presterer er imponerende. Så at, og det jeg så mot Vålerenga hjemme, så setter jeg mine penger på Mjøndalen. Altså. De er steier. De står på. Godset har jo faktisk imponert veldig ut ifra det de presterte på treningskampene, men her tror jeg de får beng. Altså. Men åssen er det i Mjøndalen? Altså, er det sånn at mange av dem det er jo ikke en stor klubb. Det er jo ikke en klubb med masse penger. Altså, det er en klubb med en stor historie. Altså, det er jo et gammelt storlag med masse titler og alt mulig. Men det er jo ikke sånn at det kommer 10.000 på kamp og sånn. Det er vel en 1500-2000 mennesker eller noe sånt noe, gjerne. Ja, men så er det en klubb med masse kjærlighet, tenker jeg. Jo, men altså, hvor mange spillere i Mjøndalen lever ene og alene av fotballen? Er det en Det kan jeg ikke svare på. Tror du, altså, er det liksom en helprofesjonell klubb, eller tror du fortsatt at det er folk som Jeg tror at de som spiller på A-laget, lever av fotballen, tenker jeg. Det vet jeg ikke, men jeg tror det. Ja. Det burde jo også, i hvert fall. For Strømsgodset er jo på en måte altså det er jo en mye større klubb. Altså de jo, hvis du tenker på omsetning og budsjett og sånn, så er jo de er jo en helt annen liga da i forhold til Mjøndalen. Absolutt. Men jeg har mer jeg skal være ærlig og si at jeg har mer kjærlighet for Mjøndalen enn for Strømsgodset.
Ja, nei, altså, For jeg syns jeg liker begge, jeg, egentlig. Ja, men jeg syns de driver bedre. Altså, jeg er imponert av Mjøndalen. Det må jeg si. Ja, og jeg tror vel egentlig det at også det jeg er imponert over, da, det er at de velger å stå ved treneren sin. Altså, veldig mange andre klubber som hadde sparka han ut av klubben for mange år siden, men de har valgt å beholde han. Og om de har rykka ned, så har han fått dem opp igjen. Og nå virker det som han faktisk har fått til å stabilisere dem. Ja, men altså, greien er jo som du sier, kontinuitet, da. Om du da tar den andre klubben, Godset, for en år siden da Ronny Deila var trener der. Tenk hva de bygde opp. Altså, hvor gode de var og allting sånt. Og jeg tror i en klubb så må du ha kontinuitet, ellers så går det ikke. Altså Unnskyld at jeg avbryter, men jeg bare vil ha din mening på det her. Altså, jeg mener at den feilen, det som har ført til alt sammen med hva som har skjedd med Strømsgodset, det var ansettelsen av David Nielsen, tror jeg han het, som trener, han danske. Han hadde rett og slett null peiling. Han tok over et lag som hadde tatt seriegull. Han fikk jo sparken etter, hva var det, 11 kamper eller noe sånt nå. Men de klarte aldri å komme seg tilbake til det nivået som de var under Deila, da. Nei, Deila var jo ekstremt god trener. Og så har jeg jo Jeg vet jo at David Nilsen slet mye utenfor banen nå. Så at Det var vel ikke så positivt for godsen her. Det var ikke det. Nå må jeg ringe deg opp igjen, Markus. Av en eller annen grunn så begynner det å hakke akkurat ved ca. det samme tidspunktet. Ringer deg opp, og så fortsetter vi. Skal vi se. Beklager det, folkens. Av en eller annen merkelig grunn så akkurat rundt det samme tidspunktet så begynner det å hakke. Veldig rart, for det skjer ved samme tidspunkt hver gang. Alois. Jo, det er merkelig. Det skjer etter ca. akkurat samme lengde, samme tid, så begynner det å hakke. Just. Men vi velger rett og slett da at du tror på Ja. Mjøndalen. Jeg tror fort at jeg tar hjemme uavgjort, jeg. Jeg tror ikke Strømsgodset vinner den kampen, men så er det noe også med det at lokaloppgjør har ofte en tendens til å bli litt sånn, noen ganger litt kjedelig. For det er liksom så mye som står på spill. Ja, jeg skjønner det, men jeg tror Mjøndalen vinner. Ja. Garantert. Ja. Nei, men jeg satser Skal på jeg det. være tøff? Nå skal jeg være tøff i kjeften. Ja, hvor mye tror du den vinner, da? Ja, 2-3-1, tenker jeg. 2-3-1, ja. Nei, men det Ja. høres, da tror jeg tror han vil være veldig fornøyd med det. Neste kamp, Molde-Stabæk. Det burde bli en klar hjemmeseier, og det burde bli en overbevisende seier hvis Molde skal ta seriegull. Ja, helt enig. Det blir garantert hår. Hvor mye det blir, Jeg mener skal Molde ta seriegull, så må de slå et lag som Stabæk i hvert fall 4-0 på hjemmebane, mener jeg. Ja, men det kan vi fort gjøre òg. Ja. Neste kamp, Rosenborg mot Sarpsborg 08. Et lag som er litt sånn fuglefisk. Og et lag som nettopp har fått ny trener i Lars Bohinen. Han har jo gjerne sin filosofi med å spille 3-5-2. Tror du Sarpsborg har noen sjanse på poeng, eller blir det Rosenborg som vinner? Eller blir det en Nei, kjedelig uavgjort kamp?
Jeg tror Sarpsborg, hvis Rosenborg virkelig vil noe i år og var i toppen av Eliteserien, så skal de vinne den kampen der. Sånn er det bare. Og jeg tror ikke Sarpsborg har sjans, faktisk. Nei. Rett og slett. Men det er som du sier, bollen er jo rund. Men jeg kan ikke skjønne at Nei, vil de være med, så må de slå et Sarpsborg-lag. Definitivt. Det var bare noen som datt ned, folkens, og derfor jeg måtte ned på gulvet der. Bare sånn dere vet det. Og så må jeg bare si det at det var ikke produktplassering i stad. Vi har ikke kommet dit ennå. Jeg var bare tørst. Bare for å få sagt det. Skal vi se. Brann, Odd. Hvis Brann har noe på gang, så burde de slå et Odd-lag som ikke virker som et altså, du merker at Odd har mista Faremo. Ja, de har jo det, men samtidig så er det jo at Odd, hvis de kan ligge på overganger, så har de jo Bakenga framme der som plutselig kan finne på noe. Så men for din og min og Kåres beste, så går jeg for en H. Ja. Ja. Hvis de vinner den kampen, da er det vel stemninga i Bergen at Ja. nå kommer gullet hjem. Ja, gullet kommer ikke, men de klarer i hvert fall plassen i Eliteserien. Det tror jeg på. Neste kamp, Haugesund-Kristiansund. Åh, det tror jeg blir en forferdelig kjedelig kamp. Men så skal jeg være såpass ærlig og si at jeg er imponert av Kristiansund. Altså det de har fått til i år. De ligger framme nummer to i Tre. Eliteserien. Tre. Men Fortsatt imponerende. Mikkelsen får til noe der. Men jeg tror det blir en fryktelig kjedelig kamp som fort kan slutte 0-1. Ja, du tror Kristiansund tar det? Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Ja. Nei, jeg sitter litt med følelsen at det blir en sånn seier til Kristiansund. De er i flytsonen om dagen. Og så lenge man er i en sånn flytsone, så går ofte stang inn istedenfor stang Det ut. gjør det. Det gjør det, altså. Jeg tror det blir 2-0 til Kristiansund. Ja. Og da tror jeg Mikkelsen er meget fornøyd. Det er han. Tromsø-Lillestrøm er også for meg en kjedelig kamp. Jeg kan ikke noe for det. Ja, fryktelig, altså. Jeg tenker vel oppi Tromsø, så kan det fort bli en H. Men for verken Lillestrøm eller Tromsø har jo imponert litt innimellom. Og nå slo de Stabæk borte, så at, det kan være at de har den boosten inne nå at de Ops. bare kjører over Lillestrøm. Vet ikke. Ja. Nei, altså, for meg så Jeg vet ikke. Det har aldri Tromsø aldri Jeg har alltid syntes Tromsø har vært et litt sånn grått lag. Jeg kan ikke noe for det. Og Lillestrøm, kanarifuglene, som de kalles, jeg vet liksom ikke. Det er noe med jeg kan liksom ikke huske at Lillestrøm har gjort noe annet enn å spille sånn knokkelfotball som er kjedelig å se på. Nei, du meg. Altså, Lillestrøm var jo Det var jo som jeg sa til deg i stad. Altså, møtet med Frode Schippe var jo det verste som fantes. Altså, det gjorde bare vondt. Så at du har et poeng der. Ja, altså, de var vel underholdende en gang i tida. Ja, det var veldig mye sånn Det er dødballag før i tida, i hvert fall. Var de Men rå på på dødball? 80-tallet så var det jo et lag som var kjent for litt annen fotball. De hadde en del Ja. litt mindre raske spillere her som nå. Men så lenge jeg kan huske nå, så har det vært sånn kjedelig knokkelfotball. Så nei, Lillestrøm
Det er to grå lag, så jeg tror det blir en uavgjort, det. Men du tror Tromsø tar det? Jeg setter min penger på Tromsø, men jeg kan gå for en HU. Absolutt. Ja. Vålerenga skal møte Bodø-Glimt. Er det nå vi skal få se om Vålerenga skal klare å gjenta det samme som i fjor og ta bronse? Eller for at de må vinne noen toppkamper, og de kan ikke bare slå dem dårlig. For det er ikke nok Nei, og dårlig. Du må slå noen av dem gode også. Ja, og så må jeg si jeg var fryktelig skuffet sist kamp mot Viking. Altså, å tape 4 igjen. Jeg trodde Vålerenga hadde noe på gang, men de har ikke det. Jeg tenker at noen må ta opp hendene her og gå i en fight. For at de er skuffet. Ja, men jeg synes det virker litt som at årets Vålerenga-utgave er litt sånn sytete. Altså litt sånn stakkars meg-mentalitet, og mer opptatt av dommeravgjørelser og litt sånne ting. Mm. Man har sett en del sånne ting og tang om spillere der som ja, men så har det blitt veldig mye oppmerksomhet. Og da, så Kjartansen har jo underprestert deluxe. Dønnum og hva heter han, Hei han på venstre side der presterer innimellom, men det er liksom ikke, det er ikke noen kontinuitet. Det er ikke det, det er ikke over 90 minutter. Altså, det er visse perioder de er jæklig gode, men så faller de fra, og da så har du motsatt Janne, så har du som sist kamp da, Berisha, som er en fighter. Altså, han løper på alt. Han løper i 90 minutter. Det gir resultater. Men altså, hvordan er det? For det er jeg alltid lurt på, liksom. Altså, jeg vil jo si at det er sånn som Bodø-Glimt holder på nå, så er de er nesten Norges Manchester City. Akkurat sånn som de spiller og alt mulig. Hvordan er det for å sitte inne i garderoben? For du har jo tross alt opplevd det både i Fredrikstad, og du har opplevd det i HamKam, og være et lag som sliter, som taper kamper og bare vil overleve. Og så kommer man da og skal møte et lag som Bodø-Glimt, som kjører over motstander øst og vest. Det er en håpløst, trist opplevelse. Altså, jeg kan bare si, når jeg var i HamKam, var det 2006 eller 2007. Vi hadde Arne Erlandsen som trener. Vi hadde 11 nasjonaliteter i truppen. Vi hadde en spiller som bare kunne prate tysk. Det funket veldig dårlig, altså. Vi fikk ingen garderobekultur. Vi fikk ikke, altså, vi hadde ikke kultur i det hele tatt. Og så har jeg opplevd i Fredrikstad liksom å være den vinneren, at du sitter i omklædningsrommet og bare kjenner at det spiller ingen roll hva de kommer med, vi kommer og slår dem likevel. Mm. Så jeg har opplevd begge deler. Det må jeg si. Men altså, som lag liksom, altså når man møter da, skal møte da, et lag som, sånn som når Vålerenga nå skal møte Bodø-Glimt til helgen. Ja, er det sånn at spillerne gruer seg til den kampen, eller gleder de seg til den kampen? Nei, det er jo både glede og grue. Altså, hvis Vålerenga skårer det første målet, så har de plutselig sjans, men Bodø-Glimt er faen meg. Altså, nei, det er litt som du sier, det er som å møte Manchester City, tenker jeg, i Norge. Altså, det er tøft. Du vet du kommer få møte en utrolig god motstander, og de har såpass selvfortroende i dag, så at det er nesten umulig å slå dem. Ja. Og de ligger jo på førsteplass, vi kan jo avslutte med det. Altså, de ligger på førsteplass, 8 kamper, 19 poeng. Ja, så skårer de mye mål.
Ja, Det pluss 14 i målforskjell. Molde ligger på en andre plass med 17 poeng, pluss 11 i målforskjell. Og så har du da Kristiansund som ligger på tredje plass. Og de har en kamp mindre spilt, så de kan gå opp på 18 poeng hvis de vinner den hengekampen. Da går de forbi Molde. Men de har jo bare pluss 2 i målforskjell. De har vel skåret noe sånt noe som 7 mål, tror jeg nå. Ja, de er kyniske. Så det er det, ja. Nei, og så har du Rosenborg da på en fjerde plass, som har spilt 8 kamper, 14 poeng. Og så har du Vålerenga med 12 poeng. Og så har du Viking med 7 kamper og 12 poeng, kan gå opp til 15 poeng hvis de vinner hengekampen sin. Og så er det et hopp ned til 7. plass, hvor Tromsø ligger med 8 poeng, 7 spilte kamper. Og så er det noen lag nedover der da, som har spilt litt færre kamper, 5 og 6 kamper og sånn. Men jeg føler at vi på en måte har fått det ganske tidlig hvilke lag det er som kommer til å ligge toppen i år, topp 6, og så er det liksom resten i en helt annen liga på en måte. Ja, jeg er enig, eneste jeg er spent på om Kristiansund klarer å holde seg oppi der. Da blir jeg mektig imponert. For det er som du sier, at de er jo utrolig, altså de skårer jo ikke veldig mye mål, men de slipper faen ikke inn mål heller, så at 1-0 er seier. Sånn er det jo. Ja, men altså, man trenger jo ikke gå lenger enn til fjor da. Altså, Kristiansund endte jo opp en femteplass med 48 poeng. De var bare 7 poeng bak bransje. Ja, nei, det er mektig imponerende. Jeg må jo si det. Og de var bare 4 poeng bak Rosenborg fra den fjerde plass. Men man kan jo se litt det samme da. Så de hadde pluss 12 i målforskjell, så de skåret mer i mål i fjor. Men kanskje det at de skåret mer i fjor, det gjorde også at de tapte flere kamper og spilte flere uavgjort. Nå har de jo ikke hatt noen uavgjort. Nå har det enten så har det blitt seier, eller så har det blitt tap. Så ja, kanskje det. Den kynismen gjør at de faktisk har en sjanse til å kanskje ta en tredjeplass i år. Ja, og du skal jo faktisk intervjue Mikkelsen snart, så da får du vel svar på det, tenker jeg. Ja, det er helt riktig. Ja, for at det de driver med er veldig imponerende. Det må vi bare være enige. Even om det er kjedelig innimellom, så tar de de poenger de skal ha, og de klarer seg hvert eneste år, og nå er de fanen oppe på tredjeplass. Utrolig imponerende. Ja, jeg er helt enig. Det er for å si det sånn at en klubb som Rosenborg, som sikkert har 10 ganger budsjettet til Kristiansund, ingen er jo i nærheten av budsjettet til Rosenborg, og så får de til så lite for pengene. Ja, det er jo det som er mitt poeng da. Jeg synes det er fryktelig skuffende. Og samtidig synes jeg det er utrolig imponerende av de mindre klubbene. Ja. Det må jeg si. Da med det så er vi ferdig med Eliteserierunden. Det er bare å tippe på Odds, folkens. Vi har gitt dere resultatene nok en gang. Da sier vi god helg. Legg deg til hvis du er ny. Tommel opp. Og del på sosiale medier. Spre det til venner og bekjente hvis du liker å høre på fotball. Det er helt gratis. Det koster ingenting. Og hva er det du får i Norge da som er gratis? Det kan ikke jeg komme på så veldig mye. Det er ikke mye. Det er ikke det. Så jeg sier koster deg med fotballen her igjen, folkens. Og så sier jeg og Markus takk for oss. Yes. Ha det bra.